grocery store slip. Forkåring i Norgesingsnøm tar i Venivor. Representant fra Froland Køringlund. Frode Vest Strandin! Gunnar Ravnåsen, 67 år. Ja, jeg sitter møla inne her med kjøkkenbordet og kikker ut gjennom vinduet og ser på det som skjer ut på veien. Og... ja, så av og til så har jeg besøk her. Det får besøk et lite ikon. Jeg har døpt det til Børre. Og kaffegruten, den heller opp i blomsterpotter, fordi at kaffegrut skal visst være så godt for plantene. Ja, de dør i hvert fall ikke av det. Nå må du tie! Ja, det er skrekkelig gilt å få besøk av barnbarn, og de kommer av og til, og så har de med seg noe forskjellige saker og ting, og av og til glemmer de noe. Ja, nå hadde de glemt noe der oppe som heter Playstation. Kom hun, når du kommer, og du ringer på meg. Ja, jeg kommer for synd, ja, jeg taler for deg. Åsmund Solberg, 15 år. Ja, og jeg da, Åsser, ja, i Sønskelsegnet. Du har kanskje hørt om oss, jeg vet ikke. Vi er jo rimelig kjent, altså du burde liksom hørt oss om oss. Jeg er sammen med Anna, da. Ja, jeg er jo bare sammen da, for å bli kjent med Mikael. Hun var sammen med Ørjan før, men altså det er lenge siden, må si. 2 uker. Altså, det var mest Ørjan som skriver tekster, da. Men jeg prøver litt, jeg også. Jeg finner liksom noe som rimer, da. Og så bare putter jeg sammen, og så har jeg en sang. I kunnskapens tre tok vi epler og his. Og sto i paradis. Dyst! Ja. Det må være på engelsk. Øystein Voie, 42 år. I min gjerning som kateket så er det viktig for meg å ha mye fysisk fostring. Og derfor tenker jeg som så at kroppen er et tempel. Og det har jeg kjøpt med et sånt flott treningsapparat på TV-shop. Ab King Pro, og det fungerer veldig godt for meg. Så legger jeg inn små økter i når jeg tar telefoner og så videre. Humor er veldig viktig, og som kateket så liker jeg å tøyse. Kopimaskinen, vet du, den er et godt hjelpemiddel der, og jeg tror presten liker det veldig godt. Jeg hører av at han humrer, og jeg regner med at det er bildene mine han ser på da. I et kollegafellesskap som vårt, så er det klart at mange fellesoppgaver må gjøres, så kaffen er en av deg. Og den faller veldig ofte på meg. Andre gjør jo ikke dette her. Og han kaller seg prest. Anita Åstveit, 26 år. Hei, jeg er lærling hos Christian. Det trives jeg veldig godt med. Det er kanskje litt mye nytt å sette seg inn i og sånn. Litt mye å holde styr på, men jeg kan jo spørre Christian da, men jeg føler kanskje alltid at han synes at det maser litt. Hvilken var varm og hvilken var kald? Oi! Det vanskeligste synes jeg kanskje er det med vaskinger. Kanskje ikke vaskesak før? Klipp. Og styling og sånn, det på en måte føler jeg meg min greie, da. Noe av det som er gildt med å jobbe som frisør og jobbe med mennesker, det er jo at du får greie på veldig mye rart om folk, da. Om folk som ikke er der, da, at du kan spørre kunden om ting, og... Den siste kunden, litt mye voks. Åh! Mye, vi har mer. Og for mye av det gode, det er jo bare deilig. Og til å kunngjøre Norges yngste, ta godt imot Espen Ester Pirelli Benestad.
jeg får takke mamma og pappa for innsatsen.